Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår Far, og Herren Jesus Kristus. Vi er samlet her i dag for å ta avsked med Sigfred Opheim. Sammen vil vi overgi han i Guds hender og følge han til det siste hvilested. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Jesus sier, «Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile.» La oss be. Gode Gud, du som ser oss og kjenner oss, kom oss nær med din trøst. Amen. Sigfred Opheim døde plutselig i sitt hjem tirsdag 10. november, vel 60 år gammel. Han var veldig glad i å lage mat, og han hadde akkurat stekt tunge da han segna om på vei fra kjøkkenet. Og det viste seg dessverre at livet ikke sto til å redde. For deg, Toril, så var det en sjokkartet opplevelse å være vitne til. Og heldigvis, kan vi si, så hadde du din bror der samtidig, som var til god hjelp. Samme dag hadde Sigfred kjørt og sett til graven. Han hadde også på sin egen PC tent et digitalt lys for sin bestefar som døde dagen før. Sigfred ble født i 1959 på Sankt Elisabeth i Tromsø og vokste opp i Rosfjord som nummer 2 av 7 søsken, 4 gutter og 3 jenter. Han var en veldig snill gutt som likte allerede da å lage mat. Og når det var husstell på skolen, så måtte oppskriften også prøves hjemme. Som gutt var han flink til å gå på ski, og veldig glad i å feske på bergene ned mot Tennskjær. Han hadde også glede av å brodere. I sine eldre tenåringsdager så syklet han og en kamerat i skinnbukse fra Rosfjord til Kilpis for, som Sigfred sa, å kjøpe øl. Etter grunnskolen så gikk Sigfred på yrkesskolen på Bardufoss. Og militærtjenesten den avtjente han i Harstad på Åsegarden. Sigfred har bodd og jobbet flere plasser. Han var innom Nordvask på Finnsnes og har også jobbet på fiskebruk. Men det meste av sin yrkesaktive karriere har han vært snekker. I flere år hos Bygg i Nord, der han og broren Geir var makkere. Han var en dyktig snekker og en hjelpsom handyman som stilte opp for dere i familien. Han var storebroren som du, Rigmor, ringte til når det var noe. Og rundt flere av de plassene der Sigfred har bodd, så har han med handmakt gravd for å legge drenering. Så han var ikke redd for å arbeide. En periode så hadde han dyrebutikk på Finnsnes. Han elsket fugler og fisk, og avla fuglesorten parakitta. Hjemme så hadde dere mange forskjellige dyr, og du, Mia, hadde i en periode en rotta med navn Johnny. I 1984 ble Sigfred far til Mia, som i sin tur har gitt han 4 barnebarn, Emilie, Stine, Mathias og Ingrid. Og barnebarna forgudet sin bestefar. Året etter at Mia var født, så gifta Sigfred seg med Nann Hege, men den ble skilt når Mia var 7 år. Og du, Mia, sier at du aldri har sett din far sint.
Men etter skilsmissen så ble det naturlig nok mindre kontakt. Og du, Mia, har store deler av livet båret på et savn etter tettere kontakt med pappaen din. Det har vært sårt. Også i disse dagene så har det gitt deg dårlig samvittighet når du har tenkt på om du selv skulle tatt mer kontakt med din far. Din far var ikke så pratsom, derfor måtte du ofte tolke hva han mente. Og du, dette førte til at du kunne kjenne på usikkerhet i forhold til om du var velkommen eller ikke. Du drømte som jente om at dere skulle gjøre ting sammen, og lengta etter bekreftelser på at han var glad i deg. Dere var jo sammen og gjorde mange ting, men du skulle ønske at det var enda mer som barn ønsker. For han var jo alltid din pappa, som du sier. Fra 96 så har Sigfred vært samboer med deg, Toril. Du og dine barn var veldig glad i Sigfred. Beskriv han med de samme ordene som snill, grei og rolig, og han var raus med det han hadde. Alle var velkommen i huset. Og han tok ikke så mye plass, Sigfred. Han var en mann, som vi har hørt, som ikke sa så mye. Han var veldig glad i å få besøk, men ikke like flink til selv å gå på besøk. Han var sta på godt og ondt, og han ga seg ikke. Han likte å reparere og var veldig tålmodig, enten han holdt på med bil eller påhengsmotor. Skulle Sigfred bli glad, så var det bare å kjøpe lakris til han. Og på et bakeri i Nordkjosbotten hadde de en periode munker som Sigfred var veldig glad i. Og derfor var skuffelsen stor når det ikke lenger var å få tak i munker på dette bakeriet. Som vi allerede har vært inne på, så var Sigfred glad i å lage mat, og spesielt glad i fisk. Og hvert år så hentet han fisk på fiskebruk, og lagde blant annet buknafisk og tørrfisk. I 50-årsalderen så ble Sigfred rammet av hjerteinfarkt, som satte han tilbake og gjorde at han ble uføretrygd. Han hadde sine plager, men klaget sjelden. Han ville klare seg selv, og hadde sjelden lyst til å kontakte lege, selv når det egentlig kunne være behov for det. Han tok ikke seg selv og sin egen helse så alvorlig, og snakket sjelden om sine sykdommer. Som søster så og du, Rigmor, litt oppgitt over at han ikke tok bedre vare på helsa si. Sigfred likte å være i aktivitet, og han hadde ambisjoner om å slanke seg, noe ei ubrukt tredemølle vitne om. Men han var som sagt glad i å være i aktivitet, og han snekret, og han hjalp til, og han bygde carport, tror det var noe sist sommer. Så han var en mann som var i farta, selv om han var uføretrygd. Og det er klart det blir utvilsomt et stort savn etter Sigfred. Det blir en stor tomhet i huset. Det er noe som mangler. Vi lyser fred over Sigfred Opheim sitt minne. Min pappa, du er alltid i våre tanker. Mia og Paul, Emilie, Stine, Mathias, Ingrid, Mats og Jon. Du var for meg så kjær og så tung å miste, din Toril.
Takk for gode minner, kjære sønn, bror og svigerbror. Takk for gode minner, Svein og Elin, Solveig Rita, Espen, Rikard og Elisabeth. En siste hilsen fra tanter og onkler med familier. Petter og Ann-Grete, Ingeborg, Arvid, Else Berit, Bitte. Takk for alle gode minner. En siste hilsen fra Atle med familier. En siste hilsen, Bente, Oddgeir, Ann Jorunn og Kristin. Minnes i våre hjerter, en siste hilsen fra onkelbarna, Lill Hege, Irene, Lill Eva, Marte, Kim Roar, Linda, Stine, Jørgen, Vegard, Loredana, Malin, Daniel. En siste hilsen fra Frank og Astrid med familie. En siste hilsen fra Bygg i Nord. En siste hilsen fra klassekamerater ved Rosfjord skole 1975.
La oss høre hva Guds ord vitner om livet og døden, om dommen og våres håp i Jesus Kristus. Vi skal nå lese tre bibeltekster. Alt har sin tid. Det er en tid for alt som skjer under himmelen. En tid for å fødes, en tid for å dø. En tid for å plante, en tid for å rykke opp. En tid for å gråte, en tid for å le. En tid for å sørge, en tid for å danse. En tid for å lete, en tid for å miste. Alt skapte han vakkert, hver ting til sin tid. Ja, alle tider har han lagt i menneskenes hjerte. Jeg skjønte at alt Gud gjør står gjennom alle tider. Ingen kan legge noe til, og ingen kan trekke noe fra. For ingen av oss lever for seg selv, og ingen dør for seg selv. Om vi lever, så lever vi for Herren, og om vi dør, så dør vi for Herren. Enten vi da lever eller dør, hører vi Herren til. Det var derfor Kristus døde og ble levende igjen, for at han skulle være Herre over både levende og døde. Men du, hvorfor dømmer du din bror? Eller hvorfor ser du ned på din bror? Vi skal alle fram for Guds domstol, for det står skrevet. Så sant jeg lever, sier Herren, for meg skal hvert kne bøye seg, og hver tunge skal bekjenne. Så skal altså hver enkelt av oss avlegge regnskap for Gud. Jesus sier, la ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg da sagt dere at jeg går og vil gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg har gått og gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg, så dere skal være der jeg er. Og dit jeg går, vet dere veien. Thomas sier til ham, Herre, vi vet ikke hvor du går. Hvordan kan vi da vite veien? Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til far uten ved meg. Slik lyder Herrens ord.
Noe som vi alle vet, det er at like sikkert som at vi fødes til dette livet, så er det like sikkert at vi en gang må dø. Våre kropper har en viss varighet, men så er det slutt. Og så håper vi selvfølgelig at tida fra fødsel til grav skal bli lengst og best mulig. Men livet gir oss ingen garantier. Og som mor til Sigfred sa i sorgsamtalen, at det er feil rekkefølge når en sønn dør før sin mor. Det er ikke sånn det skal være. Vi vet som sagt at døden er en del av livet. Og noen ganger så kommer den brutalt og uventet, som i Sigfreds tilfelle. Den kom brått, selv om han hadde sine alvorlige plager. Han hadde hatt hjerteinfarkt. Men det var ikke på noen måte ventet at han skulle dø denne dagen i sitt eget hjem. Og i dag så ser vi at det er mange som var veldig glad i Sigfred. Og styrken av sorg og smerte, den kan kjennes forskjellig. Men uansett alder, så er det alltid trist når et kjært menneske dør. Det er rart, og det medfører sorg og savn og smerte når en av de aller nærmeste blir borte. Og så har mennesker til alle tider i større eller mindre grad undret seg over hva som skjer etter død. Og det besvares på ulike måter utifra hvordan tro og livssyn en har. Noen vil hevde at når en dør, så er det over. Det er ikke mer. Andre tror at en gjenfødes til fortsatt liv på jorda. Og kristendommens svar er at det finnes et liv bakenfor død og grav. Vi hørte solisten synge om tårer i himmelen. Kristendommen tror på en himmel, og derfor er det håp midt i sorg og savn. Et håp som vi håper skal sende strimer av lys inn i dødens mørke. Et håp som forteller oss at det finnes et liv som er sterkere enn død. Og dette håpet er et trassig håp, som ikke slokner, selv hvor mørkt og håpløst det kan se ut. For kristendommens store budskap er nettopp at døden ikke har siste ordet, fordi Jesus med sin død og oppstandelse har beseiret døden. Og Jesus, som er Herre over liv og død, gir oss et nytt liv. Og dette livet har vi ikke i oss selv, og ikke i våre stødelige kropper. Men det er et liv som må bli gitt oss utenfra av ham, Jesus, som er sterkere enn død. Han inviterer oss inn i det evige liv, til et evig vennskap med seg. Og vennskap og relasjoner, det er noe av det beste vi har som mennesker, når det fungerer og er godt. Men så vet vi også at relasjoner til andre mennesker, det kan også være noe av det vanskeligste. Og så beveger vi oss vel de fleste en plass imellom at det bare er godt og at det bare er vanskelig. Det har sine utfordringer å være menneske. Og det å oppleve at foreldre går fra hverandre er alltid ondt, og medfører at en ikke lenger har den samme kontakten som en hadde før.
Og så kan vi såre hverandre uten å ville det, uten å vette det. Og vi mennesker kan misforstå hverandre. Og så ønsker Jesus å komme inn også i dette. Han som kom til jord en julenatt for 2000 år siden, med sitt budskap om forsoning. Og hans hovedoppdrag, det er jo å dø på korset og stå opp igjen, for å gjenopprette menneskets brutte relasjon til Gud. Formidle til bortkomne sønner og døtre at de er ønsket og velkommen hjem. At de hører sammen med Gud. Han står der med åpne armer og ønsker oss velkommen hjem. Så ønsker Gud også å lege det som er sårt og vanskelig i våre relasjoner. Og det kan vi noen ganger oppleve som krevende og vanskelig. Både det å kunne tilgi andre, og det å kunne tilgi oss selv. Vi kan være skuffet og såret, og vi kan aldri tvinge noen andre til å tilgi oss. Men forsoning og tilgivelse er likevel bedre enn avstand og splid. Bedre enn bitterhet og uvennskap. Så har Gud også den evnen at han kan tilgi og lege våre menneskelige relasjoner, selv om muligheten er borte fordi den det gjaldt er død. Men for Gud er det ingen hindring. Vi kan komme til han med det som ligger oss på hjertet og be han om hjelp. Sykdom og død tar oss bort fra dette livet, men det tar oss ikke bort fra Gud. Vi leste: om jeg lever, så lever jeg for Herren, og om jeg dør, så dør jeg for Herren. Enten jeg da lever eller dør, hører jeg Herren til. Og så leste vi også Jesu ord om å ikke la hjertet bli grepet av angst. Han sier: tro på Gud og tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Og så går Jesus i forveien for å gjøre i stand rom for oss i sin fars rike. Og når han har gjort i stand rom, så skal han komme tilbake og hente sine. Og så sier han: og veien dit kjenner dere. Men Thomas, en av Jesu disipler, han sier: vi vet ikke hvor du går. Hvordan kan vi da vite veien? Og da er det at Jesus svarer: jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til far uten ved meg. Kristendommen har håp om en himmel, et liv bakenfor død og grav. Og vi har et reelt håp om å se igjen våres kjære. Og da i en sammenheng, da i et himmelsk liv uten sorg og smerte, uten savn, uten gråt og klage. Et liv hvor døden ikke finnes mer. Amen. La oss be. Evige Gud, vår tilflukt i sorgens tid, vær nær med din fred. Styrk oss i troen. Gi oss fremtid og håp. Vi takker deg for Sigfred og alt det du ga gjennom han. Barmhjertige Gud, vi overgir han i dine hender. Du som har skapt oss i dette bildet og gitt oss Jesus Kristus som vår frelser, reis oss opp på oppstandelsens dag til evig liv hos deg. La oss sammen be Herrens bønn. Fader vår, du som er i himmelen, la ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme.
La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Kommer fram, og vi andre røyser. Så det er fint å få med å ta ut blomster.